Velkommen til Nines Landhandleri, kom inn! For under et år siden åpnet Nine Landhandleri i Brumunddal. Etter flere år i helsevesenet var tiden inne for å gjøre noe helt nytt. Nei, jeg har alltid hatt en drøm om at dette her var noe jeg skulle gjøre. Jeg visste at jeg alltid visste at jeg skal begynne med butikk. Men så var det litt... plutselig ble bare tida sånn at nå var det klart. Unger var blitt store. Jobben var en del forandring som jeg kanskje ikke helt var enig med. Som gjorde at jeg tenkte, nei, nå skal jeg gjøre det. Nina har jobbet i mer enn 20 år innenfor helsevesenet. Etter omorganiseringen for ett år siden ble Nina og kollegene pålagt mer arbeid. Hatt mange omorganiseringer, litt hvordan ting skal styres fremover. Vi skal være lite folk som skal klare mye. Det er urettferdig behandling, de som trenger hjelp. Før Nine kunne starte butikken, måtte hun ha mer kunnskap om å drive en bedrift. Så jeg har jo gått på skole på kveldstid. Attatt som jeg har jobbet fullt. To jobber har jeg hatt, så jeg vil egentlig jobbe mer enn fullt da. For Nine ble det naturlig å satse på noe som lå hjertet hennes nært. Jeg elsker interiør. Jeg drev med det i mange, mange år. Jeg har bygd flere hus, jeg har restaurert flere hus. Jeg har restaurert hele nabolaget, og ja, barnehage har fått vært med på å bygge det opp. Så ja, jeg har liksom dratt rundt og drevet litt på hobbybasis med sånne ting. Ja, jeg vet ikke, jeg blir bare så glad til det. Velge ut farger, finne ut hvor ting skal være, hva skal høre sammen, hva kan vi gjøre for at det skal bli trivelig. Det er jo modig da. Hva tenker du selv om akkurat det? Jeg er ikke så modig. Jeg bare, når jeg har et mål, så har jeg alltid utført det. Det har jeg alltid gjort. Det kommer jeg alltid til å gjøre. Det er det som skaper mitt liv, da. Jeg skal gjøre det jeg har lyst til. Og så er du glad i en utfordring. Skikkelig. Har du alltid vært det? Ja. Jeg må utfordre meg selv, ellers blir livet mitt kjedelig.